Vi skal se litt på det som jeg kaller for gjeldende siffer. Det hjelper oss å finne ut hvor mye vi skal runde av et svar. For svaret i en utregning trenger ikke være mer nøyaktig enn det som tallene i utregninga er. Resultatet skal ikke være mer presist enn det som du faktisk regner ut. Før vi ser på hvordan du bruker dette i utregninger, så kan vi ta noen eksempler og komme frem til noen tommelfingerregler. Tenk, hvilket tall er det som gir meg informasjon om hvor presis utregninger vi er? Her er de gjeldende siffer i dette tallet. 700 med 3 gjeldende siffer. Du ser at vi tar ikke med de nullene som kommer før 7-tallet. Disse definerer selvfølgelig størrelsen på tallet, men de sier ikke noe om hvor presist målinga er, eller utregninga. Du kan tenke at dette er kilometer, og hvis vi regner det om til meter, ja, så vil vi få 7,00. Meter. Vi kunne brukt et metermål og sagt akkurat 7,00 meter. Vi har målt dette til nærmeste centimeter. Forskjellen er bare at det første er regnet i kilometer og det andre i meter. Ellers er de like. Du ser at det gir mening å snakke om 3 gjeldende siffer for nullene. Foran her, det er jo på grunn av måleenheten som du bruker, og de tallene som viser nøyaktigheten, det er 700. De som kommer etter 7-tallet, de viser nøyaktighet. Du hadde ikke trengt å skrive de, men en har skrivet de for å vise at en har målt nøyaktig på centimeter. Det neste tallet har 2 gjeldende siffer. Det er 5 og 2. Vi regner ikke med de foranstilte nullene. Hvis vi tenker oss at dette var kilometer, så betyr det 52 meter, som har 2 gjeldende siffer. Du teller altså ikke den foranstilte nullen før det første tallet som ikke er null. Du vil bare ta med alle tallene som ikke er null, og nuller som er eventuelt imellom disse, og de etterstilte nullene. Vi skal se på dette tallet. Denne personen har skrevet 370 med et punktum bak. Hvis de ikke hadde skrevet dette punktumet bak, så vil det bety at det kanskje kunne være avrundet til nærmeste 10-tier. Men de har målt nøyaktig på hele verdien og viser det med dette punktumet. Der har vi 3 gjeldende siffer. Her så forteller komma at den har tatt med en tidel for å vise at dette er målt til nærmeste tidel. Det blir 3 gjeldende siffer. Dette tallet er oppgitt i hundredeler. Selv om det er nuller imellom her, så er nullene en del av målinga fordi at de står mellom tall som ikke er null. Så alle sifferne her er gjeldende siffer. Her har du 6 gjeldende siffer. Her har vi 37.000, og det sier ikke tydelig om du har målt nøyaktig til 37.000. Du har kanskje målt til nærmeste hele tall, eller du kan ha målt til nærmeste 1000. Om du ser et sånt tall, så kan det være vanskelig å avgjøre hvor mange gjeldende siffer vi skal ha. Vi kunne sagt at det var 2 gjeldende siffer. For 3 og 7 er vi helt sikre på. Hvis en hadde satt et punktum her,
så hadde en vist at her var fem gjeldende siffer.